MS Gann har lange tradisjoner med å arrangere turer i kristen regi. Siden 1953 så har vi dratt på krus, både langs norske kysten og til havner rundt om i hele Europa. MS Gann i dag er den tidligere hurtigruta Narvik. Skipet blir drevet av Unge Sjømenns Kristelige Forening og er Norges største skoleskip. MS Gann inviterer til hyggelige og sosiale dagsturer i Ryfylke, i tillegg til de lengre turene i inn- og utland. Som gjest hos oss vil du bli tatt godt imot av et hyggelig mannskap, som alltid vil være tilgjengelig om du skulle trenge noe. Alle vil få sin egen lugar med bad og toalett. Hyggelige samtaler, underholdning, god mat og nye bekjentskaper er en del av hverdagen ombord. Om du skulle ønske å ta deg en tur på broen, vil vår kaptein ta godt imot deg og gi deg et innblikk i livet på sjøen. Maten på Gann er vi spesielt stolt over. Du vil få servert frokost, middag og kvelds av besetningen, som heller ikke går av veien for en liten drøs. MS Gann kan også leie som selskapslokale, og vi kan arrangere charterturer. Vi har gode fasiliteter for kurs og konferanser. Vi er stolt over å kunne ønske deg velkommen til et opphold rikt på opplevelser i idylliske omgivelser.